du har lyst til å prøve noe av det utstyret her, så kan du melde deg på sirkuskurs. Gå inn på lier.kommune/kulturskolen, eller rett inn på speedadmin-linken som er et eller annet sted her. Vi starter med 3. og 4. klasse på Gullhaug skole, men alle i Lier kan allerede melde seg på nå, så skal vi si ifra når det er nok elever til å starte kurs.